Gode landsmøte, det betyr nå hvem som styrer landet. Norge trenger en ny industripolitikk, og derfor trenger Norge Senterpartiet i en ny regjering. Hvert eneste år Erna Solberg har vært statsminister, så har handelsunderskuddet med utlandet økt, dersom vi ser på fastlandseksporten. Denne utviklingen må vi snu, og derfor er jeg så glad for at vårt forslag til partiprogram er fullt av konkret og praktisk industripolitikk. I Norge så har vi fantastiske naturressurser, og vi har forvaltet dem godt gjennom generasjoner. Vi har sikret fellesskapet sitt eierskap til vannkraften, vi har høstet av fiskeressursene i havet på en bærekraftig måte, og vi har brukt olje- og gassressursene til å bygge arbeidsplasser, teknologi og nye bedrifter over hele landet. Historisk så er vi i Senterpartiet partiet for dem som høster av naturressursene. Nå er vi også i stadig større grad partiet for dem som foredler naturressursene i industrien. De senere årene så har vi gått kraftig fram i mange industriplasser, som Sauda, Verdal, Mo i Rana, for å nevne noen. Og det er en tillitserklæring når 30% av medlemmene i Fellesforbundet sier at de vil stemme på Senterpartiet. Men det her forplikter også. Og vårt svar er: norske naturressurser skal brukes til å skape norske arbeidsplasser, norsk verdiskaping, teknologiutvikling og skatteinntekter som kommer fellesskapet til gode. Det betyr noe om vi produserer maten vår selv, eller om vi legger landet vårt brakk. Det betyr noe om vi foredler vannkraften, fisken og tømmeret i Norge, eller om vi sender råvarene ut av landet. Hvem som styrer det her landet som vi er så glad i, det betyr faktisk noe. Og hvis folk gir oss tilliten, så skal vi sørge for en ny kurs i industripolitikken. Takk.